Da har jeg med meg assistenttrener i Sogndal, Rune Bolseth. Hvordan vil du oppsummere kampen også var i helgen mot Bryne? Ja, jeg synes det var en kamp som var klart steg i rett retning for vår del. Vi, selv om vi er litt skuffet over ikke vinne, men når jeg ser kampen sett under rett, så er det mye, mye bedre. Og Bryne er vel hakket bedre enn oss første 20 og skåret på et langt innkast der, så vi bør... Ja, der bør vi gjøre det mye bedre. Og så tar vi over kampen og er det beste laget mot pause. Er effektive, vi skårer 3 mål. Flotte angrep og bra fotball. Så det er en gjeng som går til pause med virkelig god feeling og en bra omgang totalt sett av oss. Og så klart så blir det... Så starter vi andre omgang litt sånn... Vi er ikke helt der, så vi avslutter omgang igjen, første. Og så er det den situasjonen da med straff og rødt kort som på en måte endrer hele kampen. Og da blir det 3-2, og så blir det defensiv struktur og med en mann mindre i 35 minutter, som jeg synes vi stort sett løser veldig bra. Og så blir det x antall situasjoner i boksen vår da, som vi stort sett dealer bra med. Og så er det den ene da, som gjør at det får 3-3 og... Ja, så er vi litt skuffet etterpå, men samtidig så er det er mye bra inni der, så gjør at vi reiser hjem med en mye bedre følelse enn det vi har hatt etter de siste kampene. Og så er det et nytt keeperbytte. Rens han er ute, og innkommer Daniel Gjerde Seteren. Og hva synes du keeperdebutanten greide seg? Ja, jeg synes Daniel var veldig, veldig bra. Det var tøff konkurranse om hvem som skulle stå av Jørgen og Daniel, og valgte en Daniel, og ja, jeg synes han gjorde det veldig bra, og det var en virkelig tøff kamp å komme inn i også, med tanke på alle lange kast, corner og frispark. Det var masse situasjoner inne der, så han løste veldig bra, og så det var kjekt for han og kjekt for oss at jeg tror han sitter igjen med en veldig god følelse etter denne kampen. Og så er jo det også moro med to andre unge, med Erik og Kristoffer, og så får masse spilletid i en virkelig tøff kamp med en mann mindre. Så jeg synes de også var veldig positive. Men hvordan er status nå med Rens frem mot lørdag? Nei, nå jeg har tatt et bilde på det, så han er uaktuell til helga, og så får han se... hvor lang tid det vil ta. Men hvor viktig det er å ha to keepere som presterer på OBOS-nivå? Nei, det ser en jo. Vi har 3 keepere som presterer på OBOS-nivå. Så nå er en ute, og vi har 2 igjen. Så det er klart at det er godt å ha de 2 nå, så kjemper hver dag om å stå til helga. Nå er det 4 kamper uten seier. Hvordan er stemningen i laget? Nei, det er klart at det å ikke vinne fotballkamper, det går utover garderoben, det er på alle lag. Og så er det, men jeg merker likevel at den prestasjonen vi hadde sist, og det at vi får med oss noe i en kamp der vi spiller med en mann mindre i stort sett hele andre omgang, så tek jeg med seg noe positivt med hjem igjen, som jeg føler en ser igjen litt på humøret denne veka her. Så det er helt klart noe å bygge videre på, både offensivt og defensivt, det vi gjorde på Bryne. Så det håper vi å ta med oss inn mot Ranheim. Nå er det Ranheim her på lørdag, og hva ser du på møtet med laget fra Trøndelag? Ja, Ranheim er et bra lag. Det blir en helt annen type kamp enn mot Bryne. Møte et lag som er mye mer opptatt av å spille. Ha tekniske spillere, kombinasjonsspill. Veldig annerledes i forhold til duellkraften som Bryne ville slå oss med. Så det blir... Jeg tror det blir en god kamp på lørdag, med to lag som ønsker å spille, og at det kan bli
Ja, jeg tror det kan bli en kjekk kamp for publikum å få med seg. Men hva blir nøkkelen for tre poeng? Nei, nøkkelen det blir jo, selv om kampen mot Bryne blei som blei, så vi må ta med oss mye av det. Jeg synes vi har solide bakover. Og så må vi offensivt, sånn som vi var siste 20 av første gang, da er vi tør mye mer, og vi går frem, vi får dobla på siden, og får skapt overtall situasjoner, og vi får situasjoner i boksen der. Så det er jo de tingene som vi på en måte jobber med hele veien offensivt, så vi ønsker å se igjen på lørdag.